Er det lyd på det kameraet også, eller når du filmer noe, eller? Yes. Men jeg kan klippe den bort etterpå også. Det kommer nok til å bli for litt musikk. Det er jo bare sier noe dumt, så... Hvem er mest jordete? Hvem detter av mest? Hvem blir fortest flau? Hvem er dårligst taper? Hvem er det som er mest glad i junkfood? Oh. Hvem er mest populær blant damene? Oi! Hvem er flinkest til å rose den andre? Rose den andre? Hvem er den dårligste vinneren? Dårligste vinneren? Ja. Nei, det går jo nesten ikke. Nei. Noen blir jo veldig sånn, når de vinner. Ingen av dere er det. Nei, det er jo ikke jeg heller. Nei, det er bra. Hvem er det som har flest guilty pleasures på Spotify? Åh, Johan har jo ingen musikksmak, så... Hvem gleder seg mest til jul? Hvem er det som er mest ambisiøs? Nei da. Hvem begynner først å gråte? Hvem er det som har hoppet høyest av dere? Hva menes med det da? Det er så høydehoppning. Det tror jeg faktisk. Hvem av dere glemmer banen først? Hvem er mest skravlete? Ja, det er greit. Hvem er mest irriterende? Hvem er den mest rotete? Nei, det vet jeg ikke. Hvem blir mest nervøs før en stevne? Hvem er mest klønete? Hvem hadde overlevd på en øde øy lengst? Det er ikke noe junkfood på en øde øy. Hvem hadde vært den beste dressurrytter? Han slakker i beina meg. Hvem har alltid dårligst tid? Ja, dårligst tid, tror jeg. Det var det. Ja. Johan Sebastian Gulliksen, Paul Flam. God jul. God jul, folkens.